For mange så kan det å ha en tro tilføre livet en ekstra dimensjon og livsglede. Og det å tilhøre et religiøst fellesskap er noe som kan tilføre livet et viktig nettverk og en bedre livskvalitet. Men av og til så kan tro bli usunn. Og noen ganger så kan det religiøse fellesskapet være overvåkende og stille urimelige krav til medlemmene. Denne kontrollen kan noen ganger bli psykisk vold. Kan mekanismer i disse miljøene påvirke den voldsutsatte sin holdning til egen situasjon? Og kan mekanismer i disse miljøene påvirke den voldsutsatte sin holdning til hjelpeapparat utenfor? Og kan kulturforståelse bidra til at vi som hjelpere bedre kan se denne gruppa? Hjelpekilden gir først og fremst hjelp til mennesker i problematiske religiøse bruddprosesser. Vi gir også råd til fagpersoner som møter barn og unge som har vokst opp i slike miljøer. Vi jobber inn en tema som exit-problematikk, utenforskap, negativ sosial kontroll, vold i nære relasjoner og psykisk uhelse. Jeg har selv jobbet med dette siden 2012, og selv om det er tøft å starte opp en ny organisasjon, så er det slike tilbakemeldinger som gir motivasjon til å jobbe videre. Hadde det ikke vært for Hjelpekilden, så hadde ikke jeg levd i dag. Jeg skulle ønske at dette tilbudet fantes for 20 år siden, når jeg selv brøt ut. Og i tillegg så er det et engasjement blant våre frivillige over hele landet som bruker sine tid og krefter på å bistå andre, som også er en veldig motiverende faktor. Hva er så de typiske mekanismene i disse miljøene? Vi snakker først om en tydelig oss- og dem-holdning, og et miljø som distanserer seg aktivt fra storsamfunnet. Og det er noe som kan skyldes at man har et spesifikt verdensbilde, der man har et syn på at verden utenfor er styrt av onde krefter. Det at man holder seg adskilt fra andre og nært menigheter, kan gjøre at man opplever et gode i fremtiden. Det kan være å overleve dommedag, komme opp til paradiset eller bli en del av opprykkelsen. Man kan illustrere det slik. Man lærer at man bare innenfor kan oppleve beskyttelse, og bare der er det trygt. Bare her så kan man oppleve å få sann kjærlighet, bare her kan man få ekte venner. Mens utenfor det styrte onde krefter, og der er det utrygt. Og menneskene her, de er uten Gud og umoralsk. Og jeg tenker det er en naturlig reaksjon, at hvis det som er utenfor blir opplevd som farlig, da ønsker jo du å beskytte dine nærmeste mot for mye påvirkning fra det som er utenfor. En måte å beskytte på er gjennom streng kontroll og konformitetspress, også kalt negativ sosial kontroll. Og hva er så denne kontrollen avhengig av for å få suksess? Hva må prege kulturen til den som utøver denne kontrollen? En kollektivistisk kultur. I en slik kultur så vil gruppas behov veie tyngre enn dine behov. Gruppa kommer først. Vi snakker også om en lydighetskultur, der du har lydighet til gruppa, til de religiøse lederne, til Gud og til skriftene, om du er kvinne og så da lydighet til mannen. I en slik type kultur så vil det å stille kritiske spørsmål bli sett på som et tegn på ulydighet. Og denne lydighetskulturen legger grunnlaget for at denne kontrollen skal kunne utøves. Hvis du kommer fra en lydighetskultur, hva gjør det med evnen til å kjempe for egne rettigheter? Og hvis du kommer fra en kollektivistisk kultur, hvordan påvirker det holdningen til det å gjøre selvstendige valg? Hvordan kan disse holdningene påvirke en person som er voldsutsatt? Hvor oppsøker den voldsutsatte hjelp? Ringer de politi, krisesenter eller hjelpetelefoner? De har lært å oppsøke intern hjelp hos en forstander i menigheten eller en menighetsfelle. I krevende saker så glir dette fort over til internjustis. Utfordringen her er at i menigheten så er det en person eller en gruppe som har rollen både som etterforsker og anklager, forsvarer og dommer. Og hvordan håndteres slike saker internt?
Når vi ser det utenfra, så vil vi se at det et klart skille mellom bibelsk synd og juridisk straffbare handlinger. Vi kan forstå at saker som handler om løgn, gambling, røyking, fyll og seksuelle forbindelser utenfor ekteskap, at det er noe man kan se på som en bibelsk synd i forhold til de retningslinjer man gjerne har i en menighet. Men når det gjelder vold og seksuelle overgrep, så er det annerledes. Det ser vi ikke en bibelsk synd, det er en juridisk straffbar handling. Erfaringen er dessverre at i disse religiøse miljøene så blir alle disse sakene kastet opp i den samme syndbøtta, og det er veldig uheldig for den voldsutsatte. For når du kaller dette for synd, hvor blir egentlig fokus liggende da? Jo, da fokuserer du på den som har begått synden, den som er voldsutøver, og hvilken straff denne skal få. Og det blir liten fokus på den voldsutsatte og dennes behov for hjelp og støtte. Og i tillegg så vet vi at det i liten grad blir gitt informasjon om det eksterne hjelpeapparatet, noe som kunne vært en ressurs både for voldsutsatt og voldsutøver. De rådene man får handler ofte om å holde ut, om å be, om å lese skriftene eller å tilgi voldsutøver. Og i tillegg så legges gjerne ansvaret på den som er voldsutsatt i stedet for voldsutøver. Hva kunne du ha gjort annerledes? Hva har du gjort feil? Vi spurte kvinner i Hjelpekilden som selv har vært utsatt for vold. Hvilke råd fikk dere? Jeg fikk beskjed om å være mer ydmyk. Du kan frelse mannen din ved bare å vise godhet og være snill mot han. Da må du begynne å adlyde ditt overhode. En kvinne som tåler vold blir æra. For den som er blitt utsatt for vold, så er ikke dette gode råd. Snarere tvert imot. Så hva er det som hindrer den voldsutsatte å oppsøke ekstern hjelp? Det handler om det verdensbildet disse miljøene har. For når det som er utenfor blir sett på som farlig, blir det vanskelig å ta imot hjelp fra enkeltpersoner eller instanser derifra, selv om du skulle ha en jobb som skulle tilsi tillit. Du tilhører ikke menigheten. Du tilhører verden, og de kan derfor være skeptisk til deg. For når du kommer ifra et miljø som preger et veldig sterkt indre samhold, lojalitet, praksis med å ordne opp internt og en forventning om å ivareta trossamfunnets ansikt utad, så bidrar dette til å skape en taushet hos den som er voldsutsatt. Og i tillegg så kan noen lære at det å holde ut urettferdig behandling kan være et ideal. Man kan vise til religiøse beretninger om lidelser og at man skal etterligne dette. Et annet aspekt er at dette endetidsperspektivet det inneholder en belønning som evig liv eller å komme til himmelen. Og denne belønningen kan gjøre at enkelte velger selv å holde ut vold. Det å oppsøke ekstern hjelp det kan føre til at man kan bli møtt med skepsis fra menighet, familie og nettverk. Det å skille seg fra en voldsutøver er noe som kan gi en lav status i menigheten, og det er ikke sikkert at man heller får mulighet til å gifte seg på nytt. I barnefordelingssaker så kan menigheten velge å stå på voldsutøver sin side i retten. Dette fordi at mannen blir ansett som den som har det åndelige ansvaret for barna. Kan vi møte denne jenta med kulturforståelse? Kan vi forstå at hun kan komme fra en kollektivistisk kultur der lydighet og lojalitet er sentralt? Kan vi forstå at noen barn kan vokse opp med en skepsis til storsamfunnet, selv om vi lever i samme samfunn og går på samme skoler? Noen oppsøker hjelp til tross for hinder, og de ønsker at du skal vite dette. Vi har lært å ikke kjempe for våre egne rettigheter, og vi kan derfor trenge hjelp til å ta hensyn til oss selv. Vi har lært at vi er illojale hvis vi oppsøker ekstern hjelp. Så i tillegg til alt det andre vi sliter med, så har vi også dårlig samvittighet. Vi har lært å underordne oss menigheten, og vi vil først og fremst slutte på råd derifra. Fortell oss at denne saken bør løses isolert fra menigheten. Dette kan være helt nye tanker for oss.
For å forstå den voldsutsatte sine utfordringer, så må vi også forstå det religiøse aspektet i deres liv. Vi må forstå den autoriteten det religiøse har i deres liv, og hvilken kompleksitet det er å oppsøke ekstern hjelp, og hvilke bølger og konsekvenser dette kan utløse av tvil, skam, redsel og kanskje også en livskrise. Du må derfor våge å spørre om det som kan være vanskelig, spørre om det religiøse. Og det gjør du ved å stille åpne, undrende spørsmål uten å fordømme. Det å kritisere menigheten kan gjøre at en voldsutsatte trekker seg bort fra deg. Og selv om du skulle se at miljøet kanskje er usunt for vedkommende, så må du aldri anbefale vedkommende å bryte, for det må de finne ut av selv. Du kan for eksempel si: «Jeg vet at mange kvier seg for å prate om menigheten sin betydning i ens liv, for man kanskje er redd for å bli møtt med fordommer eller negative reaksjoner. Og jeg vet at det kan føles illojalt å prate med meg. Men jeg tror det vil hjelpe deg å prate om det som er viktig i ditt liv, og det vil hjelpe meg å forstå.» Hvis en voldsutsatte opplever mye press fra menigheten som følge av å ha oppsøkt ekstern hjelp, foreslå en pause sånn at de får rom og tid til å sortere tanker. Har den voldsutsatte barn? Spør hvordan barna har det i det religiøse miljøet. Og hvis du er bekymret for at de blir utsatt for vold, da skal du varsle barnevernet. De aller fleste vil trenge oppfølging over tid. Det å ha oppsøkt ekstern hjelp kan være noe som kan ha utløst en livskrise til den enkelte. De kan føle at de har sviktet Gud. De kan føle at de har sviktet menigheten. Mange kan trenge å snakke med en psykolog eller psykiater om dette med tro og tvil. Og tiltak som hjelper mot ensomhet er også veldig viktig. De trenger også informasjon, for de kan mangle grunnleggende kunnskap om hjelpeapparatet, kunnskap som du kanskje tar for gitt. De trenger hjelp til å orientere seg i et samfunn som de hele tiden har levd på siden av. Og du må gjerne tipse dem om hjelpekilden. Skal vi som hjelpere se denne gruppa, så må vi møte dem med kulturforståelse. Bare da kan vi forstå hva som hindrer hjelp, og hva som er god hjelp.